Tror du det? Hallå! Welcome to a new video. Neida. Det här blir vår första. Jag har aldrig lagt en, men fant ut att den tar vi inte med. Inte på grund av ting vi sa, men ja, den blev inte helt. Den blev inte så bra. Nej. Milt sagt. Så då tänkte vi det att vi tar 10. Jag har ju lastat ned appen. Ska vi se. Appen Klapp. Drickeleker heter den. Vi dricker med vann. Så att vi inte reklamerar på alkohol, för det är inte lov i Norge. Men det är ju inte det. Så jag lastar ner Jag har aldrig appen. Och då tar vi 10 snille, 10 blandade och 10 dirty. För vi har lite vi ska göra idag, så vi har inte tid att sitta all för länge. Okej, men då kör vi snille. Slott en jente. Ja. Tatt en navleshot. Nej. Har du? Ekkelt. Æsj. Jeg har fobi mot navlelo. Sovnet på kjøkkenet. Mange ganger. Veldig fin bakgrunn her ute også. Vi sitter i hagen til i dag. Fantastisk veder. Sol. Ja. Sol og glede her. Urinert på noen. Har du tisset på noen? Nei. Jeg tisset i en sal. Men ikke på noen. Nei. Blitt sparket i skrittet. Nei. Ja, altså som en... Blitt slått, da. Ja, blitt sparket også. Byttet en lyspære. Nei. Fyllen i bakgrunnen. Ja. Blitt sendt på gangen av læreren. Hvis dere hører noen stemmer i bakgrunnen og sånn, så er det bare traveløp som holder på ved siden av utstida. Borret eller trukket en tann. Jeg har borret. A lot of times. Fått noen til å kjøpe alkohol til meg som mindreårig. Ja, det har vi. Et par ganger. Stjålet noe fra et hotellrom. Såpene. Man har stjålet de der hotellsåpene. Eller badehettene. Eller noen av. Så er det 10 blandet. Stått på skøyter. Ja. Datet en medarbeider. Ja. Onanert ute. I skog. Nei. Hatt sex med en svenske. Ja. Det har jeg. Fingret. I noen andre sitt hus. Ja. Drikk. Det er skikkelig noe som er kjus. Jeg har gjort det dit. Har du? Herregud. Postet et bilde i sosiale... Et bilde i sosiale medier for å gjøre en person sjalu. Ja. Nei. Snapchat. Hatt FaceTime-sex. Jo. Ikke FaceTime. Nei. Hatt en våt drøm. Ja. Det er ikke bare en gutteting. Det er ikke det. Borret eller trukket en tann, den svarte vi på stad. Ja. Ja. Da tar vi 10 dirty. Trykk neste på å starte. Brukt håndjern i senga. Ja. Blitt ferske de har sex i en bil? Nei. Nei, jeg blir ikke ferske. Snakket om sex med faren min? Nei. Har du? Nei. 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 Du har ikke det? Nei. Nei. Det er veldig koselig det vi sitter og snakker om foreldrene dine, liksom, rett bak vinduet her. Ja,
sex med det samme kjønn? Nei. Sokse? Sorry, men det er ikke sex for meg. Nei, det er jo ikke det. Du skal liksom inn hvis du har sex, liksom. Ja, nei. Hatt sex i et telt? Nei. Hatt sex med noen på jobben? Nei. Oh. Jeg har jo jobbet med min nåværende kjæreste. Ja. Onanert på et offentlig sted? Nei. Nei. Hatt sex med noen i dette rommet? Vi er ute. Vi er ute i hele verden, så ja, man har jo det da. Vi sitter jo ikke inne. Tatt noen sin jomfrudom? Yes. Ikke som jeg vet. Jo. Ja, jo, sant. Gitt eller fått en foot job? Nei. Mm. Det virker så sykt ekkelt. Ja, men everybody has their needs. Hatt sex i skogen? In the woods? Anbefales. Ikke. Drømmest at du hatt sex? Ja. Du vet han er med afroen i High School Musical. Har du drømt av sex med han? Har du? Sånn? Ja. Sykt. Onanert i naturen. Nei. Badet naken ute? Ja, den har. Så hører du fuglene bak. Hvorfor ser det ut som at jeg har gjort noe med leppene mine? Det ser ut som at jeg har gjort noe. Ja, men jeg har bare litt lyst på det, sånn. Heldig, du. Jeg må gjøre noe med det. Klint med flere personer på samme kveld. Det har man vel. Løyet om hvor mange man har hatt sex med? Nei. Hatt sex på et prøverom? Det må være... Hatt en walk of shame. Hatt trekant... Du der. Faket en orgasme? Nei, det er falskt. Hatt firkant? Nei. Der går det grenser, synes jeg. Hatt sex med to personer i løpet av en uke? Nei. Det var rustig, ja. Jeg angrer som et faenskap, da. Spilt strippepoker? Ja, det har vi. Tappte med glans, mildt sagt. Se da! Nei, ikke du, men jeg gikk jo på og trodde det at ingenting av det gjorde var riktig. Bare sånn, nei, det er feil, du må ta det. Bare, ok. Neida. Det hørtes løst ut. Løyet om å være jomfru. Nei. Hatt sex i en trapp. Det virker så... Jeg ser bare for meg. Dun. Kanskje det kan være deilig hvis du har den effekten, men ikke noen da. Nei. Det er jo offentlig å ha hatt analsex. Ja, det var ikke greit. Du skal ikke inn i nummer to. Ting skal bare ut. Der skal bare ting komme ut. Ja, ikke inn. Hatt sex i foreldrene mine sin seng. Sorry. Hatt sex i en sovepose. Det hadde vi ikke det nettopp. Ja. Hatt sex inntil et tre. Hvordan i helsike? Ja, men hold, hvis du tar beina oppover. Ja, hold det sånn, liksom. Sånn jævla kamasutra-stilling. Hatt 69. Ja. Det var det vi hadde for... Det var slutten, 69. 69 var slutten. Vi avslutter her. Kommenter under, subscribe kanalen, do whatever you want. Og kommenter gjerne hvis du har lyst til at vi skal lage nye videoer. Vi kan pranke, vi kan ha challenger. Pranke har du vært sikkert. Det er jo dritgøy. Men da må vi ha en liten heads up sånn at vi kan lage en ordentlig video. Mm-hmm. Men da snakkes vi. Mwah.